Sagan. Hallo folkens, her er venner som sitter du og velkommen i nye kjøren som heter Chipen. Her er vi skal skyte på mål, og så skal vi kjøre bare før strekken. Hvis noen taper, da blir vi helt våt. Ok, dessverre jeg og Simon bommet, så vi måtte kunne må gjøre revansje. Så vi tok på 16 meter. Hvis jeg og Simon traff oss eller bommet, da blir han bak i finalen. Nå er han bak. Ja, nå er vi han bak, så Fjolekar er den som ble tappe. Ja, come on. Ingen luks. Juksa han, eller? Hva er du her på? En regissør. Hvis denne filmen var bra, så kommentere, subskribere og abonnere. Vi er ferdig alle fire. Vi er ferdig alle fire. Bye bye.